Ikke gå glipp av Mickey Mouse lekestue på Disney Junior. Men først skal vi se enda et magisk øyeblikk. Har du lyst til å bli med og fly med gjengen i dag? Fordi Funny skal ta oss med på en luftig tur. Dolly er litt mer skeptisk. Fordi forrige gang hun fløy, gikk det ikke helt etter planen. Klar til å gå ombord! Så gøy! Ja, gøy! Det er gøy å fly! Ikke sant, Dolly? Dolly? Gosh, hva gjør hun der nede? Jeg vet ikke. Jeg skal se om alt går bra. Dolly, er alt ok? Jeg trodde du var klar for å fly. Jeg var klar, men nå er jeg definitivt ikke klar. Du, hva hvis jeg fester et tau til flyet ditt og drar deg bak meg? Jeg kan fly for oss begge. Det går sikkert bra hvis jeg ikke gjør flyvingen selv. Ok. Der er skykongeriket. Nei, det er Farfus og Kokolisa. Hei, Farfus! Så gøy dere ble med på luftstevne. Det vil vi ikke gå glipp av. Hei, hvorfor det tauet? Noe galt med flyet ditt, Dolly? Nei, det er ikke det. Jeg klarte jo ikke å kontrollere flyet sist gang. Og jeg er redd for å fly alene. Du, jeg har vært der, ass. Da jeg begynte å fly, så krasjet jeg inn i alt mulig. Jeg ville bare gi opp. Er det sant? Men du er så flink til å fly. Hva gjorde du? Jeg bare fortsatte til jeg klarte det. Å prøve på nytt er eneste måte å bli bedre på. Ja, det er et veldig bra poeng. Vil du prøve å fly alene? Jeg føler meg ikke klar ennå. Gjør det! Jeg svever ned og ser på! Åh, filleren, Minnie! Du kan ikke gå glipp av all moroa på grunn av meg! Det går bra, Dolly! At du føler deg trygg er enda viktigere! Vet du hva? Bare sett i gang og fly med de andre! Jeg tror jeg kan klare å fly i en rett linje til du kommer tilbake! Åh, er du sikker? Nei, men jeg er ikke sikker før jeg prøver meg alene! Kom igjen, Minnie! Kast over tauet hit! Hei, her kommer det! Wow! Hvordan går det? Helt fint hittil! Fly og ha det gøy! Ja vel, vi ses snart! Ok, Dolly. Dobbelt skikvann! Nå, jeg er over Solsteigstad, og jeg flyr ok, helt av meg selv! Du snakker også helt av deg selv! Hei, borgermester Clara Ku! Hvordan går det, Dolly? Fysj! Kjederøyk! Jeg vet ikke hva jeg gjør! Jeg vet hva jeg gjør! Hold opp, Clara Ku! Jeg kommer! Ta deg! Du greide det! Du er en god pilot! Er jeg? Ja, jeg er det! Wow, Dolly! Du var utrolig! Takk, Mikke! Jeg er ikke redd for å fly lenger! Alt jeg trengte var å prøve igjen! Jeg er glad du gjorde det! Jeg også! Clara Ku, jeg skal få deg ned på bakken igjen! Ja, gjerne, Dolly! Ved å tro på seg selv forsvinner frykten for å fly og andre ting man er redd for. Og det er jo noe alle kan få til. Man må bare fortsette å prøve til man får det til. Ikke sant, Dolly? Ja! Abonner for å finne flere videoer. Og følg med på Disney Junior for å se flere av dine favorittserier.